Stian. Peder. Veldig hyggelig. Peder. Peder, det er ikke det du heter på scenen. På scenen så er jeg Lido Lido. Ja. Er det en sånn, er det en karakter eller er det bare et scenenavn? Det er vel et scenenavn strengt tatt, men etter hvert så har jeg utviklet såpass mye karakterer at Lido Lido er vel blitt en av dem, tror jeg. Ja. Så du har en sånn person du kan gå inn med også? Absolutt. Når du er ute med for mye medier og ting og sånt? Ja da, jeg har det. Men Lido Lido da, hvor lenge har han eksistert? Lido Lido kom til verden når jeg var 13 eller noe sånt. Det er vel, hvor lenge siden, 6 år? Ja, 6-7 år. Kom egentlig til verden av at jeg kalte meg Low P før. Og var i Kenya, gjorde et prosjekt i Kenya med barn i slummen der, spilte en nepe. Og, når du var 13? Når jeg var 13. Der var det ingen som klarte å si Low P. De fikk det til å si Low, så det kalte meg Lido i stedet for. Da fikk jeg sånn klengenavn der, som jeg bare har tatt videre. Så du kan takke Kenya for Lido? Rett og slett, rett og slett. Matara-slummen, der ble Lido født. Så kult det. Så du har, det har du holdt på ganske mange år da? Jeg begynte å spille trommer når jeg var 2 år gammel. Ja, tromm eller bøtt og ja, gryde. Jeg fikk mitt første liksom, lille sånn plastiktrommesett i julen når jeg var 2. Ja. Så hadde jeg slått ihjel alle grytelokk og stoler og det som var egentlig før den tid. Så spilte jeg trommer nesten 10 år, og så begynte jeg å spille piano og skrive låter. Så holdt på i god stund. Ja, og nå er det fulltid. Nå er det fulltid, faktisk. Du er ikke student eller noe sånt uten? Jeg er akkurat ferdig med videregående, holdt jeg på å si. Jeg har blitt ferdig i videregående i fjor, så det er fortsatt ganske nytt. Men ja, jeg er faktisk fulltid nå. Rakk du å være rust på videregående hvis du holdt på med? Ja, sant. Ja, litt. Jeg var en ganske beskjeden russ, vil jeg si. Jeg er ikke så veldig festmenneske. Men jeg var russ. Jeg spilte blant annet i Kongeparken selv, samtidig som jeg var russ. Så jeg var både deltaker og artist samtidig. Så Peder er litt mer genert enn det Lido Lido er? Ja, nei, kanskje det. Jeg tror kanskje han er det, faktisk. Ja. Mm. Hvordan er... Du spiller vel mye rundt omkring. Hvordan er det livet, liksom? Å bytte by og treffe nye mennesker? Jeg synes det er utrolig, utrolig kult. Det blir mye bensinstasjon-måltider, men utenom det så er det helt awesome. Det er kult å komme til steder jeg aldri har vært før, og som jeg aldri liksom, så for meg at jeg ville møte folk som likte musikken min, og så er det liksom, så er det dødsmye folk som kan hvert eneste ord i hvert eneste låt. Så, det må jo være litt sånn kick når du står og... Virkelig det sterkeste kicket, altså. Uten tvil. Ting som jeg har suttet og skrevet på i blokk selv, som folk nå liksom kan inn og ut, det er ganske sterkt, altså. Det er det. Det er det, tror jeg. Jeg kan ikke helt se det for meg selv når jeg ikke har prøvd noe sånt. Den følelsen at når du laver noe og folk synes det er kult... Det er jo at det betyr noe for folk, og at folk gidder å bry seg, rett og slett. Mandal, da? Hva synes du om Mandal? Det er jo vakkert, da. Jeg tror aldri jeg har vært der før. Keyboardisten min er herfra. Han har skrøt det. Så jeg har ikke sett så mye enda, men det lille jeg har sett har vært helt awesome. Det kulturhuset her er jo helt fantastisk. Så det er et veldig bra førsteinntrykk, i hvert fall. En keyboardist i Formandal, hvordan finner du en keyboardist i Formandal? Ikke sant. Vi har rett og slett gått litt til de aller, aller beste musikerne. Så det er ganske sånn klipp og lim fra forskjellige steder. Og Stein er jo kanskje Norges beste keyboardist. Som bare har spilt med D-Sound og ja, alt som er av bra folk. Så, nå skal du da. Ja, nå er han min. Yeah. All right. Er det noe du lurer på? Det er sant. Nei, hva handler Mandal om? Mandal, korte trekk, skallefestival, turister, kjærgård. Mm. Ja. Ja, nå er det jo konsert i kveld, klokka 9, 10, 9. Ja.
Stemmer. Gleder du deg? Jeg gleder meg veldig. Det er sinnssykt kul scene. Følg med videre på Taretema. Gjør. Yes. Alright, men da vil jeg bare si lykke til i kveld. Tusen takk. Hyggelig.